Ja, som dere ser, Jarle tok skjegget for under en uke siden, men det er ganske glatt tilbake. Rexis derimot tok skjegget for et år siden, snart tilbake. Ja, kom igjen Ulrik. Game 1, okay. Ulrik mot Jarle på Smashville. Ja, Kanari. Dette er ikke Rexis og Kanari Birds. Jo, det er det, men det er ikke Wii U og Bio. Nei, det er Rexis mot Kanari, men færre karakterer. Kanari Wii U. There you go. Nice puff, stolt av deg. Up to jab. Combo of the year. Så Rexus spiller egentlig bare av limit der før der, ja. Han nei. Gjør sin fine se evne. Ah! Sikre seg limit før han begynner å approache, men... Den ene laseren gir han limit der, så... Så ikke sånn er et problem lenger. Han er på ledge, greier ikke å holde han der åpningen. Løper tilbake og gir Canary State Control. Offstage. Og bruker limit, kommer på en... Bommer på speedspotten. Spot sweeten. Sweet spot, spot sweet. Jab. Får ikke alt for mye... Nei, det burde... Tror du skulle down tilt den her? Skulle du tro det var en soft, men... Får ikke close up den her. Sneaker seg forbi den blade beamen der. De to gangene Rexus har fått den på ledge, han ikke redde utnyttet, så... Det er ikke alltid så lett... Åh, down smash! Gjør det litt for tidlig der, Rexus delayer sin recovery. Go for it all. Fuck, vinkeren sin. Ja, da er vi even. To fine SDs i dag. Ingen kan klage på slutten av denne gamen. Det er en enstock. Kommer du nå med to deft der? Up tilt. Limit er tilbake. Ja, for close er down tilt, men... The Vortex! Ja, der får han F tilt. Ja, fin mix-up. Begge disse karakterene burde egentlig holde den andre karakteren så lenge på ledge som mulig, men det virker ikke som... Muligheten er der. Jarle Dasse dropper akkurat en kill confirm. Og der trenger jeg ikke til å bruke limit. Mister limit. Jeg har Steven her nå. Bad position, men kommer seg tilbake. Der er edgeguard situasjonen, og får ikke punisha. Det er her Fox begynner å slite litt, takk noen kill go first, men whiff punish den. Baiter med den back airen og immediately gjør en cartwheel og slammer ned trynet med F-smash. Det er klassisk Jarle Kanari. Jarle Bird. Jari. Kanale. Back air F-smash uavhengig om det er skjold eller ikke. Han bare prøver. Ikke sant det gjerne? Ja. There you go, ett game og Little Mac'en er ute. Ja, der kommer. Får tilbake down tilt KO punchen sin, vet du. Oi, skal han gå Falco? Nei, det tror jeg ikke, ass. Han bytta farge, tror jeg. Ja, jeg så det. Hvor tror du det går? Til han sitter, tror jeg. Du tror ikke, du vet. Educated guess. Du kan baile fortsatt. Slick. Ja, nå er det... Jeg tror Kanari Bird er oppe. Rexus sin OG main. Var det ikke sånn her forrige setet på Galla startet, altså? Jeg så ikke på den. Ah, ok, fair enough. Jeg var opptatt med å... Bli body av Astrid. Det var siste gangen, da. Nei. Ikke? Nei, vi spilte på hos senere. Nei. Slå han da. Og så slå han meg etterpå. Offstage! Det er farlig. Klarte litt her med F-smashen der. Måtte satt i gang Vortexen, og da... Igjen, ja, den kommer seg igjen. Offstage og holder Rexus han av. Rexus er ikke greit å holde han offstage. Det kan være et problem. Nei, han... Rexus er veldig tricky oi, med sine. Oi. Rexus er tricky med recoveryene sine. Kommer seg tilbake, helt fint. Oi! Så steffet jeg K-portet. Jeg så den rød, ja. Frist. Startet på noe der, ja. Read the roll, men løpet bare. Men ikke langt nok! Oi. Overraskende, killer ikke det. Støffer ut F-tilt der, det mener jeg skal angrepe start her på. Nesten death. Den der er så lang hitbox at den catcher neutral gear-up ofte enn den burde base. F-tilt? Nei, F-smash. Ja. Holdt på baitsene fra den der. Du trodde det var up i på meg. Dashet er killer! Jarle! Allerede ser det bedre ut. Ja, tror vi Rexus går for timeout. Jeg tror Rexus kommer til å få seg KO. Snart! 46% for Black! Greiene er at han får ikke tatt så mye limit av å bli truffet, siden veldig mange er motsatt i Fox vil kille han nå. Black that one. Ballongen! Nå er det Jarle. Ja, bra Jarle. Deleter han.
det er sikkert. Ah, det kan være mørkt. Rexius tar game 2 på town. Elsker den som spiller. Mac means Herbie. Det fungerer så jævlig bra. Ja, det mot Fox, skjedder det, eller? Det fungerer bra mot de fleste, ass. Det Spacey Slayer. Spacey Slayer, I guess. Du bare flikker 60 med. Game 3 så ender vi opp på Battlefield, eller den der andre. Lumaland? Lumaland er det. Nei, Lylet. Alright. Lumaland. Det okay. Står faktisk Lumaland på bakken der. Men ja, jeg, vil, jeg liker faktisk Lylet. Ja, men det derfor jeg burde ha skatt Kanari i kanskje. Ja, jeg skulle akkurat ha påbegget. Jale gikk til. Jeg skulle tro at det var Rexus i kanskje. Fordi, altså han må ha sweet spot litt uansett. Nå kan Rexus up-smashe på alle plattformer selv. Kanskje ikke som etter stemmer. Joa. Nesten av. Det en fare for det i hvert fall. Ja. Begge karakterene kan jo bli Lylet også. Sånn sett. Fox er ikke så ille på Lylet han heller. Lylet går jo dit veldig ofte. Det alltid preppy. Kicken for å få litt høyere prosent, så burde den ta det. Der, ja. Nei, så vidt ikke. Blanding av stale og grei de er. Grei de... Åh, for en random side view. Tar det. Ja. Føler uttrykket bra de er blir så ofte brukt, så... Var nesten... Rexus er så god til å komme tilbake traps. På stage. Ja, sleip som en mål. Backer. Nei. Farlig her. Ja! Får ikke reversa den. Heldigvis for Kanari. Kommer seg enda der, og nå må Rexius vente en del før han kan få det killet på samme måte. Forsiktig nå, så han ikke dør til dans. Smash! Så vidt det var! Han gjør det der, ville det vært døden til Kanari, men i stedet tar Rexius. Nei, Kanari det. Ja. Rexius er langt unna KO punch. Men det er farlig her. Men han trenger nesten ikke KO punch på denne prosenten. Nei, det er egentlig ikke noe behov for det. Smash er bedre enn KO punch her. Nei, det en død Kanari. 2-1. 2-1 til Rexius. Som sagt, begge disse karakterene kan veldig lett bli Lyleta. Eller i dette tilfellet bare bommet på ledge. Ja. Men hvis du bommer på sideby, så har du såpass mye lag at... Kommer du ikke tilbake? Kommer du tilbake? Game 4. Where are we going? Dreamland. You're right. Dreamland it is. Det er ingen grunn til å ikke dra til Dreamland. Plattformen er betraktelig høyere oppe enn Battlefield, og det er... Smashville bare nok garantert bandet også. Mye... Og Upsmash, faktisk. Mac og Rexus får ikke misbrukt Upsmash like mye på plattformene. Mens... Kanari her kan upper juggle like bra her som på Dream. Det er Battlefield. Og chille på plattformen. Hvis han er redd for å... Og bra bruk av Nair for å pushe Rexus offstage i stedet for å juggle vertikalt, men... Da kommer Breaker med sin egen oppi. Ja. KO Punch er skummelt nærme allerede, altså. Ja, en down tilt nå. Nei, ikke en down tilt nå. Faen, den siste vil ikke fylle seg. Ja, ser du? Max suger. T-Rex suger. Det er ikke T-Rex du suger. Åh! Der er en down tilt. Ja, nå er den. Ja, men jeg tviler på... Han går til å bruke KO Punch. T-Rex er ikke noen stor bruker av KO Punch faktisk på... Oi! Han måtte spise mine egne ord. Han bom på KO Punch nå. Åh! Gikk rett og slett for langt unna. Har du ikke noe å si om han har KO Punch eller ikke? Død, var han. Ba-ba-ba-ba-ba. Drit fast job. Frame 1 og trample. Det skal free upper, ja. Bra Kanari, men bom på follow-upen. Scary situation. Der. Hadde det vært, hadde vært Battlefield der, så hadde den dekket alle oppers. Men der så må du sweet spotten. Der må du gjette akkurat hvor han ruller. Forsvars fra andre siden av banen tar den med. Skal vi se om han kan få den edgeguarden endelig. Nei. Det er ikke så lett å støffe ut Mac up i når han først kommer seg ut. Åh, nå ble det plutselig veldig mye skummelere enn det var for 5 sekunder siden. Det er en del til unna. Pass deg nå, Kanari. Jeg får ikke langt unna. Det er bra. Tar ingen sjanser. Det var et spreadsheet som ble postet på Twitter med KO Punch kill prosent. Hvor var det, ja? Det meste lå rundt 19, så vidt jeg husker.
Se for meg at Didi er sikkert sånn 20-ish 22-23 Ja, du senest på toppen Ja, jeg tror 30 var den meste Og det var ja, Det må være Didi Det var vel Didi Han er tung og fastfaller Fastfaller Balser mye tyngre, men Ååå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  oh! En mistake Sider vi rett inn der Og Canary Bird taper 3-1 til Røksus God damn it